Hei, hei. Jeg heter Kim Andresen. Jobber som glassmester hos Altiglass. Velkommen til min verden. Sofienbergområdet ligger sentralt i hovedstaden, og her kutter superhandyman Kim Andresen glass for alle penger. Men det er ikke alltid. Det går helt smertefritt. Halla! Halla! Der er vi vel. Vi er fremme lokalt og i Oslo. Lokalt og supert på Sofienberg. Rekker vi overalt til alle kunder hele tiden. Null problem. Og du er glassmester? Jeg er glassmester, ja. Det er glass og alt du kan skjære deg på, det er det vi driver med. Hva er du liker best med jobben, Kimmer? Alle smiler man får på jobb. Så nå skal jeg kappe to små glass til den kunden som skal ha det i ruta si, kjellervinduet, som kan være med og se med en gang. Så kommer dere akkurat i tida her. Hvor lenge har du jobbet som glassmester da? Det blir 10 år til neste år, eller? Jo, neste år, 10 år. Hva tenker du om konkurransen som helhet? Det booster jo oss som er håndverkere veldig, på en måte, og løfter oss litt mer frem og i lyset og ser hvem man er, da. Begynner å bli fint nå? Ja, det kommer seg. Det kommer seg. Så skal dere se noe annet vi også driver med, eller? Kaffen må alltid med. Kaffe må man ha? Ja, bare å ta kaffe hvis dere vil. Her er da inn her, og alt er bare gammel maling. Siste strek for oss. Så blir det da en glansfarge fremover når det her er ferdig, da. Men det må alltid legge nok med lag, så det ikke blir noe merker igjennom, på en måte. Hva er det hyggeligste møter du har for en kunde, Kimmer? Det hyggeligste er kanskje når de gamle damene går og plukker trær, epler fra epletrærne sitt, så kommer det til at det er 3 poser før du går hjem. Det er koselig. Hvordan det påvirker meg når kunden er fornøyd? Det gir jo en liten mersmak av å ville yte det lille ekstra for å få alle fornøyde, på en måte. Sånn, så skal den bare tørke, og så skal den på plass i morgen. Har du kuttet den på glass før? Kuttet meg masse. Kuttet meg senest i går også. Oi! Så, men det kuttet her kuttet jeg for et par sommer siden, så jeg tok senere og dritt og møkk inn her. 10 steng under huden, og så 23 oppå. Så det var ganske brutalt. Men jobben skal gjøres, og kunden skal ha sin... Måtte jobbe allikevel. Ja. Det blir jo alltid noen administrative greier som er håndteres av de eldre garden inne på kontorene her. Ja. Så du må jo ha litt systemer i sysakene også. Da ser du hvordan det ser ut her. Her er det da folk sitter med priser og jobber med tilbud og... drikker kaffe og gjør det, det er viktig. Hvor stas er det for deg å allerede ha kommet så langt som du har i Norges hyggeligste håndverker 2020? Kjempestas. Jeg synes det er kjempemoro. Hadde ikke forventet meg 1000 stemmer i gang, så det er for min del har jeg vunnet allerede. Men du har jo en del mer jobb å gjøre også. Ja, det er mer som skal kappes her, og som før klokka 4 så kunne du få hentet her, og dere har vel kanskje noe mer å gjøre, så det er ja. Greit å kanskje få gjort litt arbeid også, vel, synes jeg. Men du, takk for titten, Kimmer, og lykke til videre. Kjempebra. Takk for at dere kom.